Bli kjent med ditt NAV. Ledige stillinger. NAV gjør en stor jobb med å samle inn oversikt over ledige stillinger i Norge, slik at jeg kan lete etter noe som passer for meg. Du kan klikke «Ledige stillinger» fra forsiden på nav.no for å komme til arbeidsplassen. Akkurat i dag har NAV oversikt over rundt 35 000 stillinger i ca. 18 000 annonser. Når jeg har satt opp et søk etter ledige stillinger, vil jeg gjerne lagre det. Da må jeg logge inn. Jeg kan også komme til arbeidsplassen ved først å logge meg inn, og så gå på «Ditt NAV, finn ledige stillinger». Hvis jeg har logget meg inn på ditt NAV, for eksempel med BankID, kan jeg etterpå bare klikke på «Logg inn», altså i arbeidsplassen, uten å bruke BankID en gang til. Yrke. De forskjellige ledige stillingene er sortert etter store yrkesgrupper. Om du klikker på en stor yrkesgruppe, får du opp flere detaljer. Bruk god tid på å se igjennom yrkeslista og velge ut det som passer for deg. Jeg velger forskningsarbeid, instruktør, pedagog og leder av undervisning under utdanning. Og så velger jeg noen andre yrker som passer det jeg kan og det jeg har lyst til. Område. Her velger jeg først fylker, deretter kommuner innenfor fylkene. Selv om jeg helst vil jobbe rett ved der jeg bor, vet jeg at det er mye større sjanse for å finne en jobb hvis jeg er villig til å reise litt. Derfor velger jeg en del kommuner der jeg vet at reiseveien ikke blir for lang. Heltid, deltid, fast eller ikke? For meg passer det best med heltid, og jeg ser at det uansett er flest heltidsstillinger her. Du velger heltid eller deltid etter hva som passer best for deg. Dessuten er jeg interessert i en fast stilling. Sektor. Om det er privat eller offentlig sektor spiller ingen rolle for meg, så den hopper jeg over. Lagre. Nå har jeg funnet frem til hva slags type jobb jeg vil ha, og hvor. Dette vil jeg lagre som et søk. Jeg går helt øverst på siden og klikker «Lagre søk». Arbeidsplassen. Foreslår et navn på søket, det er greit for meg, så jeg endrer det ikke. Jeg ønsker å motta e-postvarsel om nye jobber, og setter opp 30 dager, det ser greit ut. Lagre. Så kan jeg gå til lagrede søk i arbeidsplassen, og se mine søk, altså mitt ene søk. Jeg kan endre det, eller slette det. Hvis jeg vil sette opp flere søk, går jeg til stillingssøk igjen. Når jeg har satt opp et søk, betyr det at jeg har skjult veldig mange jobber som ikke passer til det søket. Jeg kan bruke nullstillkriterier for å vise alle stillingene igjen. Så kan jeg sette opp et nytt søk.